Ты сделал туда. Он ран. Эй! Белый, open the fuck up. Turn around for me. Thank you. Me and my friends have now reached the telepathic level of communication. A. B. Oh! Fuck off. Okay! Fan, det er en shitposting-gruppa, siden dere ikke fikk shitposting-gutt, bra. Fikk ikke det? Nei. Det var sent, bare. Papers, please? Øl, mormor, ruller. Det går helt ut på. Nice, nice. Se på det. Det er så lett. Bare sus den. Yeah. Se på det fine killet jeg vil. Think of. Push up! Hoppa ned, hoppa ned. Hæ? Hvorfor? Hoppa vis meg. Jamma, jamma. Sigurd, du er jo fett syre. Jamma, jamma, jamma. Åh, fy, åh, fy. Ok. Bam. Han ser så deprimert. Jeg er en skikkelig slav. Jeg spiller med, jeg spiller med. You're one of my god. Hvor har du den der? På stream. Det er jævlig rurt. Nei, de er ikke bedre, de går av, de går av. Vi pusher bare bare. Bare bare. Kommer han litt å høre. Kommer som en fjellvegg. Kommer i banen. Hva fint det? Ole, hva er det du? Jeg kødder, han er langt. Ole, nei faen. Nei faen, Ole. Hei. Oh yeah. Nå kommer den bak meg. Dette ser så fett ut som what I can. Hva er det som skjer? Den kommer til... Han går legit. Fett T-apps. Hver enn det. Her er det, ok. Han kommer her, Ole. Han kommer her. Ja, visst. Han kommer her. Scratch, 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 scratch. Fette tårn of doom. Det er bare høvd mitt. Han kommer, han kommer. Han kommer. Han er på en sak om du har hatt et boi. Привет. Hello, hello, man. Hello. What the fuck? Боже мой. Дебил какой-то. Пытаюсь как бы вытащить, вытащить раунды, иногда даже, кстати, получается. Can I jump? Oh my god. Суть, да, что именно, какую, вот идею, да, затрагивать.
обнаруживание где-то приходит за 3-4 месяца, и даже там может... Боже... Все, гудбай, друзья. Спасибо. In the end here, I just want to give a shout out to my boy Coben for being a great sport. And don't send him any hate, okay?